Som leder av Fremskrittspartiet er Siv Jensens politiske standpunkt kjent for de fleste. Hun er også regnet som en varm forsvarer av Israel og for kristne verdier i samfunnet. Men hva som er hennes personlige troshistorie, den er kanskje mindre kjent. Så den er jeg spent på, skal møte Siv her på Stortinget. Hei. Åh, så fint at du vil dette. Hyggelig å hilse på deg. Ja, like måte. Ja, så er jeg spent. Ja, det er i grunn jeg, ja. Du er det? Ja. Veldig spent på hva du lurer på, vet du. Møte presten, vet du. Det er skummelt, det. Nei, det er ikke skummelt. Er det ikke? Nei, det er bare hyggelig. Tusen takk skal du ha. Får jeg være med og se hvordan du har det? Vil du det? Ja, veldig gjerne. Du slipper meg inn her, vel? Ja, du må komme på denne siden. Siv Jensen har preget norsk politikk i mesteparten av sin politiske karriere. Hun ble rikspolitiker på begynnelsen av 90-tallet, og har siden den gang snakket både høyt og tydelig. Reis til et islamistisk land og dyrk deres forkvaklede verdier der. Siv har vært fast inventar på Stortinget siden 1997, og da Carl Ivar Hagen trakk seg tilbake som partileder, var Siv et naturlig valg som leder. Siden har hun vært i utallige dueller, både internt i partiet og med politiske motstandere. For mange framstår Siv som en hard, kompromissløs og besluttsom leder. Hun er utskjelt og geniforklart, og nå starter hun vårt møte med å gi meg et lite innblikk i hennes eget forhold til kirken. Jeg har stilt mange spørsmål rundt mange av de debattene som går om tro. Og opplever vel av og til at noen opphøyer seg til noen sånn trospoliti. Hvor du på en måte må gjøre sånn og sånn, og du må følge sånn og sånn, for å være en god troende. Og det tar jeg litt avstand fra. Fordi jeg mener at tro er veldig privat og veldig personlig. Og det er ingen som skal på en måte være en sånn overdommer på min tro. For den er min, og den er bare min. Derfor mener jeg også at kirken skal være et fristed. Jeg vil ikke at det skal sitte noen der og måle om jeg er en god nok troende. Kirken er på et sted jeg kan få lov å gå til med det jeg tror på. Og med det jeg tviler på. Og det synes jeg sånn må det være. Så skal vi tegne, men da blir hun litt mer usikker. Liker du å tegne da? Nei. Det gjør du ikke. Jo, jeg skulle ønske jeg kunne tegne, men jeg kan ikke tegne. Det er sånn, nei. Jeg klarer ikke det figurative. Jeg klarer sånn bokser og... Jeg likte alltid det når jeg var liten å tegne. Prøve å jobbe med å tegne sånne kuber og sånne ting. Men for det var veldig sånn matematisk for meg. Jeg er jo veldig opptatt av sånne ting. Men å tegne og sånn... Den kunstneriske delen av meg, den har liksom ikke fått lov å komme ut. Hvis den er der. Her kommer det nå. Nå kommer det. Nå kommer det. Få se. Her skal jeg begynne. Ja, den, hvilken farve du vil, og hvilke streker du vil. Det må bli blått, da. Det må det bli. Det er i grunnen en veldig enkelt fargevalg for meg. Ja, altså jeg har jo hatt det veldig bra, jeg. Ja. Så det er vanskelig med noen sånne store, dramatiske utslag. Men jeg har liksom... hvis dette er fødsel, da, så må man jo liksom... Burde jo liksom gå rett opp da, for liksom, jeg ble født. Ikke sant? Det tror jeg vi gjør. Ja. Jeg ble født. Riktig. Jeg ble født. Yes. Og så må jeg da fort ned igjen, da, for jeg husker jo veldig lite av dette her. Ja, du ler. Det er jo så strålende. Så begynner det jo. Så begynner jo livet. Og så er det egentlig bare en eneste stor opptur alt sammen. Men jeg tror vi skal sånn litt før halvveis. Det må være her. Da går det litt ned. Men det varer ikke så lenge. Men det her... Hva er det? Det er da faren min dør. Oi. Og det er en sånn dramatisk greie i en ung jentes liv, eller i alle menneskers liv, når man mister noe man er veldig glad i. Hvor gammel var du? Jeg var i 10-årene, og det var veldig, for meg veldig dramatisk. Fordi det å miste en forelder er... ja, man tror på en måte at man skal ha de med seg i hvert fall litt lenger. Du sier, hvis vi skulle ha reist eller oppsøkt et sted, hus, person, som skulle ha betydd noe på denne reisa di. Hvem eller hva skulle vi møte? Hvor skulle vi dra? Altså, bautaen gjennom hele dette her for meg er jo mammaen min. Er det det? Ja. Da må jeg få møte henne. Ja, det skal du få lov til.
Siv Jensen vokste opp på Oslos vestkant som den eldste i en søskenflokk på tre. Foreldrene drev en skobutikk på Majorstua, inntil de ble skilt på slutten av 70-tallet, og faren flyttet til Sverige. Siv og søsknene flyttet med mamma til Ullern, og det er hit vi har tenkt oss i dag. Og kjenner du deg igjen i dag? Altså sånn, er du gjenkjennelig liksom, som tenker på sånn tiåring? Og når du befinner deg i heftige debatter og engasjerte innlegg? Og jeg har jo endret meg litt og utviklet meg litt. Og jeg er født med et voldsomt temperament. Er du det? Ja. Men det har jeg jobbet mye med, for det går ikke. Å tøyle det? Ja, men altså, ja, tøyle det. For det er bare tull å bli så sint. Men det går til gjengjeld veldig fort over. Men med sånn temperament så har du allikevel ikke hatt noe sånn ungdomsopprør? Nei. Verken mot mor, far, nei, kirkeprest? Altså, nei. Det er det som er, liksom, er litt sånn rart, at ikke du har vært mer... Nei, jeg syns ikke det er så rart. Det, jeg tror det, er det sant? Er det fordi du er borgerlig? Nei, det er fordi jeg har den familien jeg har. Mamma la aldri bånd på meg. Ikke sant? Jeg fikk lov til å utvikle meg og si det jeg mente, tenke det jeg tenkte, gjøre det jeg ville. Men med trygg veiledning, tror jeg vi kan kalle det. Ikke sant? Hun veiledet alltid. Og da, hva er det igjen å gjøre opprør mot da? Er hun fortsatt en sånn trygg havn for deg? Ja. Ja, det er hun. Men jeg tror også at jeg er en trygg havn for henne. Ikke sant? Og det er litt det jeg mener en familie handler om. Det handler om å ta vare på hverandre. Det er ikke bare hun som skal stå der og øse av omsorg og kjærlighet. Det må vi alle gjøre, synes jeg. Hvor er det? Ned til venstre. Og her bor moderen? Her bor mamma. Hvordan synes du det er å slippe til sånn TV-kameraer og sånn hjemme hos moderen? Det er bedre å slippe det til hjemme hos henne enn hjemme hos meg. Er dette møtestedet? Nei, men det å komme hjem til mamma er alltid veldig hyggelig. Og det gjør jeg ofte. Hvor ofte er du her? I hvert fall en gang i uken. Hvor du er her? Ja. Det er det viktigste. Jeg gleder meg til å hilse på henne. Ja. Så fint. Helt strøkent. Ja. Er det hjemme hos moderen? Det er hjemme hos mamma. Vi stryker og ruller alt. Ja da. Er det mulig? Ja. Det er butikken hennes. Ja. Sivs mor driver sitt eget lille strykeri hjemme i rekkehuset på Ullern, og her stryker hun skjorter og sengetøy for folk fra hele Oslos vestkant. Bedriften startet hun etter at hun ble arbeidsledig i en alder av 50 år. Åpningstider å gjøre. Ja. Mandag til torsdag. Hallo. Hallo. Så hyggelig å se deg da. Pen du er det. Ja, takk i like måte. Har du pyntet deg? Ja, pyntet meg. Ja. Jeg gleder meg til å møte deg. Ja, men så hyggelig. Så hyggelig, ja. Får jeg lov å komme inn da? Ja, du får lov. Det er så hyggelig. Det er deg og Tom, øverst der. Ja. Det er jo fantastisk. Det var gullbarna mine. Ja. Er det sant? Mm. Ja. Det er uten tvil vår mor som har stått Siv nærmest. Egentlig helt fra begynnelsen av og til den dag i dag. Det er et veldig tett forhold. Og min mor er nok veldig bortskjemt i det. Siv kontakter henne og snakker med henne hver dag. Jeg tror mamma har vært en veldig viktig og en veldig sterk plattform for utviklingen av Sivs personlighet og egen verd og hva hun mener er viktig og riktig. Hun har vært veldig mamma-jente. Mamma, det er sant, hun sier det selv. Hun sier det har vært veldig mamma-jente. Ja. Jeg tror henne på det. Jeg er oppvokst med en mamma som hver natt sang nattasang og ba aftenbønn med meg. Det var for meg en sånn trygghet. Sånn skulle det være. Ingen natt kunne på en måte begynne uten det. Det gjorde hun. Ja. Med dere alle. Ja, ja.
Vi sang «Kjære Gud, jeg har det godt». Og så avsluttet vi det med «Gud bevare». Og da fikk jeg på en måte selv lov til å bevare det jeg ville bevare. Da. Den listen ble veldig ofte veldig lang, og noen ganger ble den veldig kort. Og det hendte at jeg av og til ekskluderte noen fra den listen, fordi jeg kunne være litt furten og sur og irritert på noen. Men da fikk jeg beskjed om at det var kanskje ikke så lurt. Du synger aftenen fortsatt? Ja, det vet jeg ikke om. Gjør du? Hvis jeg har besøk av mine nevøer, så gjør jeg det. Da gjør du det? Ja. Da synger du natten? Ja, men det er fordi mine søsken er jo oppdratt på samme måte som meg, så dette er jo noe de naturlig viderefører også. Og det kommer jo av og til veldig mange morsomme ting ut av disse aftenbønnene, ikke sant? Ja, min nevø har, jeg tror han har bevart Stoltenberg også, altså. Er det sant? Ja, da! Er det mulig? Ja, da. Veldig morsomt. Gud bevarer Stoltenberg? Ja, det har hendt. Og Stoltenberg. Ikke bare Tante Siv, men også Stoltenberg. Ikke sant? Ja, den synes jeg er veldig fin. Men dette med aftenbønn, hvor er det du liksom fikk med, hvor er det du fikk det inn? Er det noe du hadde vokst opp med da? Nei, ja, mamma var, men jeg kan faktisk ikke huske at hun har sunget aftenbønn for meg, men jeg syntes det var naturlig for meg å synge for mine barn. Lå det noe ønske om noe, formidle noe tro fra deg? Når du gjorde dette? Nei, det gjorde vel egentlig ikke det. Jeg har hele tiden vært mest opptatt av at mine barn skal te seg skikkelig, være snill mot hverandre og snill mot andre. Det synes jeg er noe av det viktigste. Hvordan har du det når noen ikke er snille med Siv, da? Når du synes at hun blir urettferdig behandlet? Må jeg fortelle det her? Kjenner du det fortsatt? Ja. Gjør det vondt for deg? Mhm. Det gjør det? Ja. Du tar deg nær av det? Ja, det gjør jeg. Fordi at de som slenger dritt om henne, de kjenner henne ikke. De kjenner henne absolutt ikke. Jeg har jo gått i taket flere ganger. Her hjemme? Ja. Det har jeg. Har du lyst til å ta igjen? Ja. Det har du. Absolutt. Når oppdaget du at Siv hadde liksom dette politiske engasjementet, det er nok politikere hun blir, det trodde jeg vel egentlig ikke noen gang. Ikke det? Nei. Altså, jeg... Så det var ikke opplagt, altså? Nei. Det er veldig tilfeldig. Det var veldig tilfeldig. Det begynte vel med, tror jeg, at jeg kjeda meg så fælt, så tenkte jeg må finne på noe. Så jeg meldte meg inn i Ullern FRP. Ja vel. Så du gjorde det først, ja? Ja, og så kom jeg dit, og så ble jeg valgt rett inn i styret. Tenkte jeg, hold verdens rike så fort dette gikk. Dette har jo ikke jeg noe greier på. Og så gikk det ikke lange stunden, så han som var formann, han gikk av, og så ble jeg formann. Så tenkte jeg, dette klarer jeg ikke. Siv bodde jo enda hjemme, så sa jeg, kan ikke du hjelpe meg å være så snill? Jo, det kunne jeg. Mamma var vel også instrumentell i å få Siv inn i politikken. Og det er jeg jo i utgangspunktet glad for at hun gjorde på Sivs vegne, men noen ganger når det blåser som verst rundt henne, så lurer jeg vel på noen ganger om det var det beste for Siv. Det er når det virkelig røyner på, ikke sant? Når det virkelig er vanskelig, når du blir veldig lei deg, veldig sårbar, da er det ingenting som er viktigere enn å ha en familie. Og for meg så, jeg blir aldri for gammel til å krabbe opp i mammas fang. Det er noe av det tryggeste jeg kan gjøre, og det er noe av det beste stedet jeg kan være. Gjør du det av og til? Fysisk? Ja. Legger deg fang igjen? Ja. Og det er det beste jeg kan gjøre. Da ligger du, og dere, da ligger du med hodet ditt i fanget hennes. Det er ikke så ofte det skjer. Da er du litt av jenta. Ja, og så er det så deilig, for det er akkurat like trygt. Nå som jeg er over 40 år, som det var da jeg var 5. Den følelsen, det er så trygt. Det er hele verden veldig langt borte. Store, sterke mamma. Ja. Ja, og da er den store, sterke Siv veldig litt, da. Veldig, ja. Sånn er det jo. Hun er jo den som trøster meg, da. Hun gjør det? Ja. Sier jeg, slapp av mamma, dette går så bra, dette fikser jeg. Ja, men det er urettferdig, sier jeg. Ja, ja, det er det, men ta den med ro, ta den med ro. Dette går over. Uansett hvilken rolle man har, hvilken oppgave man har i jobbsammenheng, i samfunnslivet, så er vi alle mennesker. Vi er alle sårbare.
Vi opplever alle sorg og glede, og vi har alle behov for å dele med noen. Mm. Ikke sant? Mm. Og jeg tenker mange ganger på... Du er veldig sånn familie... Veldig familie. Og så har politikken tatt hele livet ditt? Nesten? Det høres jo så dramatisk ut da. Er din politiske karriere, er det prisen for at du i dag ikke har egne barn? Kanskje. Altså, jeg skulle veldig gjerne hatt egne barn. Og nå begynner jeg å bli så gammel at sannsynligheten er liten for at det kommer til å skje. Det er en problemstilling jeg har vært nødt til å tenke mye på. Betaler jo alle en slags pris for alt? Altså, det er en pris for alt. Jeg føler ikke at jeg har betalt noen pris. Jeg har det utrolig spennende. Jeg får lov å oppleve ting som jeg bare kunne drømt om i en annen jobb. Det å få lov til å gjøre en forskjell for andre mennesker hver dag, det synes jeg er berikende. Så jeg betaler ingen pris. Hei, hvem kommer nå? Kunder. Er du kunder? Ja. Til strykeri? Ja. Skal du hjelpe til, eller? Nei. Kom igjen av det. Hei, ja. Hei, Monica! Her kommer vi med tøy. Kom inn til deg. Så bra. Selv om Siv ble boende hos moren etter at foreldrene ble skilt, var faren en viktig person i Sivs liv. Forholdet dem imellom var veldig nært, og hun var ofte på besøk hos han selv etter at han flyttet til Sverige. Når faren din døde, ble troa de utfordret? Ja. Og det er nok et sånt øyeblikk i livet hvor hvert fall jeg begynte å reflektere veldig over at det er noe mer mellom himmel og jord enn jeg begriper. Fordi da han døde, så den natten, så setter jeg meg rett opp i sengen. Jeg våkner og setter meg rett opp og kjenner bare en sånn ulidelig smerte i hele kroppen. Og skjønner egentlig ikke så veldig mye av det og legger meg ned igjen. Og så går det bare noen sekunder, og så ringer de fra sykehuset og forteller meg at faren min er død. Og en sånn opplevelse, den gjorde veldig sterkt inntrykk på meg. For jeg vet ikke hva som skjedde. Jeg vet ikke hvorfor jeg opplevde det. Men jeg opplevde det. Jeg tenkte masse på det ettertid. Hvem snakket til meg? Hva var det som skjedde? Hvorfor reagerte jeg sånn? Og jeg bestemte meg i hvert fall for at det må utvide horisonten min litt i forhold til at jeg er en veldig rasjonell person. Det er du. Ja. Og jeg liker å skulle forklare alt. Jeg liker å sette to streker under svarene. Men når man da opplever sånt, så er ikke det noe man kan sette to streker under. Det er bare at det skjer noe der som er litt uforklarlig. Hva heller du til å tro at det var? Nei, jeg har bestemt meg for at jeg vet ikke hva det er. Men jeg har da bare konkludert med at det er mer. Det er noen dimensjoner der ute som jeg ikke helt har grepet på. Men jeg har likevel bare funnet en veldig ro med at jeg er der jeg er. Og det er godt å ha noe å tro på som man ikke kan forklare alt i. Ikke sant? Man driver og baler med forklaringsgreier i alle andre sammenhenger i livet. Det er akkurat der. Trenger ikke det. Slapp av. Bare vær der. Helt i orden. Siv er nok den av oss som har mest eksplisitt uttrykt og uttrykker en sterkest tro. Og det har hun alltid gjort. Og jeg er enig med henne i mange av de perspektivene. Men hun har vært tydelig på det hele veien. På veien gjennom her, så har jeg fått noen spørsmål om det. Hvorfor sier du at du er personlig kristen? For det sier du. Ja. Så sier jeg for at jeg har ikke noe problem med å si det. Og så tenker jeg at når jeg da først har gått opp den løypa inn i hodet mitt, så skal jeg ikke tørre å si det. Jo, det, ja, men jeg er jo sånn. Jeg står i det jeg er. Jeg er den jeg er, og tør å si det. Det mener jeg at er trygt og godt. Du, det stoppet vel ikke her? Nei, det gjorde ikke det. Men jeg ville jo si det må nå opp der igjen. Så, du er opp der igjen? Ja, så synes jeg det er i grunn ganske sånn. Det er bra. Jeg er fornøyd. Ja. Man blir jo av og til nysgjerrig
når man ser et menneske som man har sett såpass ofte som Siv, så tenker man kanskje jeg finner forklaringen når jeg ser opphavet og treffer kilden. Hun er verdens snilleste jente. Men hun er jo en råtass. Hun er... På hvilken måte da? Så du det blikket? Så du... Og gå hjem. Og der kom bodyguarden. Det var sånn. Ikke prøv deg, nei. Ja, det var veldig gøy. Ok. Jeg sier ha det til deg også. Jo! Tusen takk. Det var kjempehyggelig å hilse på deg. Like måte. Tusen takk for at jeg fikk. Kom igjen, er du snill. Jeg stryker skjortene dine. Er det sant? Ja. Så god hun er. Hun er veldig god. Veldig, veldig god er hun. Så er det alltid sånn med... Nei, man er ikke alltid stolt av foreldre. Er man det da? Jeg håper da det. Jeg synes i hvert fall jeg har veldig mye å være stolt over i henne. Hun er en fantastisk dame. Så mener jeg at så lenge jeg har henne, så skal jeg da virkelig gjøre alt jeg kan for å ta vare på henne. Bare sett deg bak, så kan du trene på ministerposten igjen. Ja.